I øving 6. Den skal vi gjøre nå, og det dreier seg om den der taxi-oppgaven. Den oppgaven her med taxi. Der vi har fått jobb på Molde taxisentral, og der prisen, og vi skal jobbe en lang helg, 3 dager, fredag, lørdag, søndag. Og vi har fått føring av arbeidsgiver at vi får maks M kroner. M for maks. Det skal bli 1200 kroner etterpå, men vi venter med å sette inn tall helt til slutt. Og det budsjettet vårt, det betyr at på de M-kronene skal vi bruke det på bensin, som har en literpris PX, og pølse, som har en pris PY. Så budsjettligninga er det her. Det betyr at vi har, hvis det er 10 kroner literen, eller hva det nå er, ganger antall liter, pluss prisen på pølsemeny ganger antall pølsemenyer skal være mindre enn budsjettet vårt. Vi kan ikke overskride budsjettet. Og det er så viktig å vite hva X og Y er. Og X er her rett og slett antall liter bensin og Y antall pølser. Pølsemenyer på Narvesen. Så i det øyeblikket vi har det, nesten så har jeg lyst til å skrive opp akkurat det der før vi starter oppgaven. 9, at X er lik antall liter bensin og Y er lik antall pølsemenyer. For hvis vi har klart hva X og Y er, så er vi kommet enormt langt, og oppgaven går selvfølgelig ut på finn X og Y. Og så antar vi at nyttefunksjonen er gitt ved det der, at nytten av gode 1, bensin, og nytten av gode 2 er gitt ved det uttrykket der, og den får vi bare slengt i fanget. Og da, ja, her er taxien, og her er Narvesen. Og da er første spørsmål, gjør om ulikheten i budsjettlinjen til likhet, og formuler som et maksimeringsproblem. Og da spør jeg spørsmålet, hva er det som skal maksimeres? Vi skal gjøre om til maksimeringsproblem, og da spør jeg spørsmålet, hva er det som skal maksimeres? Hva skal maksimeres? Er det budsjettligningen som skal maksimeres, eller er det nytten som skal maksimeres? Han foreslår budsjettligning. Er det budsjettligningen som skal maksimeres, eller er det nytten som skal maksimeres? Det er nytten som skal maksimeres, ja. Det er helt rett. Det er nytten som skal maksimeres. Men hva er begrensningen vår her da? Hvis vi tegner favorittfiguren vår, skal til å si. Tar jeg bare en liten kladd på siden som har ingenting med som vi ikke trenger å gjøre noe på eksamen med, men vi bare gjør det for våre egne som kladd. Hvis den her går noe sånt, og så har vi det her budsjettbetingelsen, og det her er vår U. Sånn, dette er nytten vår. Vi ønsker å få maks nytte. Ønsker maks nytte under bibetingelsen, men bibetingelsen er jo en begrensning, det er jo budsjettet vårt. Vi har begrenset budsjett, så dette her, denne her er g av x og y som er lik pxx pluss pyy som skal være lik m når vi setter det som likhet, og dette er budsjettligning. Bud. Fordi at vi har begrenset budsjett. Budsjett er begrenset. Det er begrensningen vår. Vi må holde oss innenfor budsjettet. Det betyr at vi må holde oss her nå. Og derfor så igjen, så tydeligst å vise den figuren her. Her ser du budsjettet vårt. Og går vi utover budsjettet, så kommer politiet og tar oss. Det er begrensningen vår. Med andre ord. Nytten
liten u x, y som var oppgitt til 2x i andre y skal maksimeres, makses, som skriver veldig kort, under bibetingelsen, bibetingelsen skråstrek, eller budsjettligninger som det her da. Budsjettligninger og budsjettligninger, altså begrensninger, ofte setter vi g av x i. Er lik px x pluss py y er lik n. Ferdig med oppgave. Nå har jeg bare formulert problemet. Jeg har bare forklart problemet. Det var hele oppgave. Ja, det er ikke vi skal kalle det her 1, 2 eller 3. Det er en setning som er oppgave. Ja. En setning og to ligninger. Da har vi formulert problemet. Vi ønsker å makse denne karen her, maks nytte, med begrenset ressurser. Bibetingelse. Altså, vi ønsker å makse den karen her, men innenfor den blå. Vi må holde oss til budsjettet. B. Vis at, oi, jeg tar greia der, ja. Vis at greia. Vis at x og y gitt ved disse her løser maksimeringsproblemet som vi har formulert i A. Vis at x lik pam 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 og y lik pam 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 er det som makser den karen her. Og vi skal nå makse en funksjon under en bibetingelse, og hvilken metode er det vi skal bruke da? Hvilken metode? Lagrange. Hvilken side står Lagrange på i formelsamlingen som vi har lov å ha med på eksamen? 77. Og hva er steg 1 i Lagrange? Det er å skrive opp ifølge formelsamlingen som vi har lov å ha med på eksamen. Det er å bare skrive opp Lagrange funksjon. Vi trenger ikke å skrive opp U-en, bare sånn som dette. Men det er Lagrange vi må skrive opp. Og da er Lagrange. Og den er lik. F av x og y er lik. Og hva er det vi skal makse da? Hva skal stå for, i stedet for den lille f-en her? Hva skal stå her? Hva skal stå her i vårt tilfelle? Ja, bra. Det skal stå u, ja. U av x og y minus lambda, og så skal det stå betingelsen. G av x og y. Right? Så skriv opp den her. Og så setter vi inn for u. Setter vi inn her. Og u'en er jo bare dette. Det var oppgitt. 2x i andre y minus lambda gange. Og hva er g av x? Det er dette. Px, py. Skal jeg trekke fra, hva er vår C her? Hva er vårt C i vårt tilfelle? M, ja. Skal jeg trekke fra minus M her da?
Trenger det ikke. Du kan gjøre det hvis du vil, men det er ikke hva vits. Og hvorfor er det ikke hva vits? Ja, fordi den forsvinner i derivasjonen. Helt rett. Helt rett. Og da er vi ferdig med steg 1. For hva er steg 2 i Lagrange? Da skal vi derivere både i x-retning og y-retning. Men hva er det som skal deriveres? Hva er det som skal deriveres i x- og y-retning? Hvilken funksjon? Er det nyttig funksjon y? Nei, nyttig funksjon u som skal deriveres i x- og y-retning? Eller? Ja, det store f, ja. Det er denne som skal deriveres. Helt rett, det er Lagrange som skal deriveres. Så da gjør vi, ja. Deriverer. Da tar jeg del f, del x. Da tar jeg og deriverer en der med hensyn på x. Da blir det del x av, ja, så gjør jeg det. Jeg tar det bare litt kortere nå. Sånn. Sånn. Så tar jeg x-deriverer en karen her, og når jeg x-deriverer en karen her, hva får jeg da? Ja, 4x nesten gange, ja, bra. 4x gange y minus lambda. Så x-deriverer en karen her. En liten ting. Mange skriver p, altså den x-en her er bare en indeks x. Det betyr at det er prisen på x og prisen på y. Men mange skriver dessverre så slørvete at når de mener dette, så skriver de dette, så ser det ut som p gange x. Men det er en indeks x nede her nå, som betyr at det er prisen til x. Altså prisen på hva for noe? Bensin, ja. Bensinprisen. Og her er det p indeks y, og hva er det prisen på? Pølsemenyen. Så x-deriverer en karen her, hva får jeg? Hva får jeg når jeg x-deriverer en karen her? P. Px, ja. Bra. Og når jeg x-deriverer en karen her? Det blir null. For det er ikke noe x i bildet her, da blir det null. Og hva skal det her bli ifølge Lagrange og ifølge formelsamlinga? Så skal en deriverte i x-retning bli null. Da er vi halvveis. Så tar vi å derivere f derivert med hensyn på y. Så tar vi å y-derivere den karen her. Hva får vi når vi y-deriverer denne karen? 2x i andre, ja. Helt rett. Minus lambda. Hva får vi når vi x-deriverer, nei, y-deriverer en karen her? Null, ja. Og y-deriverer en karen her? Japp. Og det skal være lik, ifølge formelsamlinga, null. Ok. Det vi nå gjør, hvor mange ligninger har vi nå? Vi har en ligning her, og vi har en ligning der. Det er dette her også. En ligning der og en ligning der. Og hvor mange ukjente har vi? Tre, ja. Tre ukjente. Som er x, y og lambda, ja. Helt rett. Og hvor mange ligninger har vi? Noen sier to, noen sier det er disse to. Men hvor er en tredje hen da? Ja. Tredje er jo bibetingelsen. Det står jo her. Det står jo i formelsamlingen vår. Dette er en tredje ligninga. Skriv alle sammen, ta opp formelsamlingen. Skriv 1, 2, 3 her.
Alle sammen ta opp formelsamlingen her nå. Siste sida, side 77, aller siste sida. Så skriver vi her 1, 2, 3 1, 2 Ja, kanskje vi skriver 3 igjen da 3 Så da har vi tre ligninger, og da lar det her seg løse, og nå er det bare vanlig kapittel 1 matematikk. Hva foreslår dere? Er vi interessert i lambda? Nei, vi er ikke interessert i lambda, så da løser vi med hensyn på den, slik at vi tar lambda eller lambda-greia. For da blir den borte. Men nå må vi løse med hensyn på lambda alene, så det vi gjør, vi flytter den over dit, og så flytter vi den over dit, right? Så hvis vi gjør den, så får vi da 4xy er lik, og så flytter vi den over, så blir det lambda ganger px. Så har vi neste. Det blir den. 2x i andre, og så flytter vi hele greia der over, så blir det lik lambda ganger py. Right? Hvis vi skal lambda alene, hva gjør vi med den her da? Deler på px, sant? Da får vi 4xy delt på px er lik lambda. Enig? Bare delt på px. Hva gjør vi her da? Ja, delt på py. Da får vi 2x i andre delt på py er lik lambda. Og nå kommer favorittligninga. Nesten skal skrive det. Favorittligning. Hva favorittligninga? Lambda lik lambda. Det en tom ligning, nei. Det sier ingenting. 4 lik 4. Da klarte jeg det. Men den lambdaen der, det jo den. Da satte vi inn det. Så blir 4xy delt på px. Og den andre lambdaen er denne. Da satte vi inn det her, som er 2x i andre. Delt på py. Det er fryktelig langt unna det vi skal vise, da. Dette her er det vi skal vise. Dette er det vi skal få som svar. Har du gjort noe feil her nå? Hvordan får du hjemme inn i bildet? Jeg ser nå ut å være fryktelig langt fra svaret. Jeg har kommet hit, og jeg skal dit. X-en er like der, og Y-en er like der. Jeg skal hjemme inn i bildet her. Hvordan kommer M-en inn i bildet? Hvilke av de tre ligningene ifølge formelsamlingen er det vi enda ikke har brukt? Betingelsen, ja. Denne. Men her kommer jo M-en inn i bildet. Så hvis de bare løser for eksempel med hensyn på Y, der borte, slik at de får Y alik, og så setter de den Y-en inn hit. La oss gjøre det. Vi løser med hensyn på Y alene der, Y er lik, alene, whatever. Og så flytter vi den Y-en inn hit etterpå. Right? La oss prøve. Hvis vi skal ha Y alene,
La oss prøve en ting her. X I andre. Det sant? Det X gange X. Enig? Så X I andre samme som X gange X. Så hvis du har en X der og en X der, hva kan du gjøre? Stryke den ene X-en mot den ene X-en. Enig? Ok. Så tar jeg og deler på 4 begge plassene. For jeg skal ha y alene. Da vil jeg ha bort den 4 her. Så hvis jeg deler på 4 her, da må jeg dele på 4 der. Altså, her er det 4 i kjelleren, 4 i kjelleren. Det er lov. Bare gjør same thing on both sides. Everything is okay. Og hvorfor deler jeg på 4? For da går den bort. Og det vi står igjen med nå, det er bare den og den. Er lik, og hva er 2 delt på 4? En halv. Det er altså x delt på 2 ganger py. Og hvis jeg skal ha y alene, hva gjør jeg? Ja, gange med px, det helt rett. Så det jeg gjør for å få py mye så alene, så ganger jeg med px. Og så ganger jeg med px der. Jo, for da går den mot den. Og da står jeg igjen med. Y er lik. Ja, og så flytter jeg bare den opp dit, ikke sant? Den går dit nå, for det blir x ganger px. X ganger px delt på 2py. Hva gjør vi nå da? Sett inn for y. Helt riktig. Hvor skal vi sette inn for y her? Yes, vi setter inn her. Fordi at det vi har nå, budsjett skriver da. Budsjett, og så skriver vi her på budsjett, og skriver den treeren vår. For dette er den treeren-ligningen, og jeg håper at alle sammen nå har skrevet direkte i formelsamlingen, så vil dere ha den på eksamen. Så har dere skrevet 1, 2, 3 her på aller siste siden. Siden 77. For dette er vår treer, som sier PXX pluss PYY er lik M. Og så setter vi en Y her. Right? Setter vi inn den dit. Og da får vi PXX pluss PY gange, og så setter vi inn Y'en, som er lik. XPX 2 delt på PY, som er lik M. Jeg løser at noen skal rekke opp hånda og fortelle meg noe. Yes, vi kan stryke PY, for PY der i kjelleren, og det er ganging mellom. Og PY oppe der, så den PY'en og den PY'en stryk. Så la meg skrive opp dette her, helt borte der. Så den ligningen her, den vil jeg nå skrive opp en gang til. Først så har jeg PXX. Skriv opp den. Fortsatt det her. PXX. PXX pluss.
Og så skriver vi opp det her. X px. Men jeg har lyst til å skrive på denne formen nå. Har dere glemt dette her? Hva er dette lik? 3 ganger 7. Så rekkefølgen av disse her spiller noen rolle? Nei, jeg har lyst til å snu dem, jeg vet ikke hvorfor. For da blir det likt sånn som dette. Men vi skal dele på 2, sant? Py x x halve, og det er lik m. Py x x og py x x. Her er det samme. Dette er 1 pluss en halv, hva det blir? 1 pluss en halv. Det er 1,5. Og 1,5 det er samme som? Ja. Så det her er 3 halve PXX er lik M. Så da har vi brukt den her tredje betingelsen. Så hvis vi går tilbake igjen til oppgaven. Er noen som ser på strak arm at det som står der og det som står der er det samme? Er noen som ser det? Er det jeg highlightet der det samme som står her? Er jeg i mål nå? Nei, ok. Hva som gjenstår da? Ja, jeg må ha den alene, sant? Så det første gjør jeg dele på. Ja, jeg skal ha den alene, sant? Dele på. Ja, den skal være alene, så den vil jeg ha på den siden. Hva må jeg dele for å få vekk denne? Ja, jeg deler på px i hvert fall. Så hvis jeg tar og deler på px på begge siden, sant? Da blir den borte. Så da står jeg igjen med 3 halve x er lik m del på px. Begynner vi å nærme oss. Er det det samme? Er denne ligningen og den highlighten der den samme? Ja. Så vi kan ta siste steget da. Hvordan får jeg 3 halve over? I gangen med 2 for å få bort 2-eren. Og så deler på 3. Og da får jeg at x er lik 2/3 m delt på px. Ferdig. Så de veldig gode spørsmålene. Ja, men hvor kom m-en inn i bildet her? Hvor kom den m-en der inn i bildet her? Og når vi var her nå, når vi var her, så lurte vi hvor i verden kom den m-en inn i bildet. Jo, for da hadde vi ikke brukt den tredje ligningen som er denne. Dette er en tredje ligningen som vi må bruke. Tre ukjente, tre ligninger, og budsjettligninger, betingelsen, en tredje. Da kommer m-en inn i bildet. Ja, men søren, vi skulle vite y av, ja. Det er bare halvveis da. Den der jeg skulle jo vise. Hva gjør vi nå? Ta jo bare x-en, vi skulle vise y-en her. Hva er y-en da? Må vi gjøre hele greia en gang til da, tilsvarende. Det blir mye arbeid. Jo, vi gjorde det. Vi fant y her borte, ja. Hvor var han? Der. La oss bare skrive opp. Y er lik. Det er helt rett. Det er x ganger px delt på 2py. Ja, det ligner ikke helt, da. Det skal jo bli dette.
Yes, vi satt inn for X, ja, for vi har jo funnet X-en. Og X-en er dette, og så satt vi den inn der. Da får vi satt inn for X. Det blir jo 2 tredjedel gange M delt på PX. Og så må vi gange med resten da. Altså vi gange med det her, som da blir PX delt på 2 gange PY. Nå da. Jep. Den mot den. Er meg vi kan stryke? Yes, toerne. Hva er det som overlever da? Treeren overlever. Så det blir en tredjedel. Og M-en overlever. Og P-en overlever. Da kan man så overleve. Nei. Satt i to strek der. Og to strek der, lignet dette da? Ja. Og nå heldigvis, det som egentlig tror vi står, så vi skal droppe, hvis du ser på 13 her nå, så står det her, at vi slipper, og så står det hele det greia her nå, så vi slipper å begynne å gjøre testene nå. Teste på at det faktisk er et maksimum av det greia der. Det er bra altså. Og det var det vi sa i forrige time. At når vi har først kommet i mål, så er vi i mål. Alt det andre mikmakker rundt med randbetingelser og sånne ting, det glemmer vi fordi at det står i fotnota at det skal glemme. Så husk neste øving, hvis vi kaller det øving. Sjekk fotnotene, for da står det kanskje noe sånt. Kanskje. Og da slipper vi å gjøre alt det andre mikmakket. Da er vi ferdig. Men nå, vet du, kan vi sette inn tall. Nå kan vi sette inn tall, og da greier vi resten selv. For nå er det bare å sette inn tall nå. For nå skal vi faktisk... Nå skal vi sette inn tall for 10 kroner literen. Skal vi se. Og vi får 10 kroner literen, og hva var pølsemenyen på Narvesen på bussholdeplassen? 40 kroner, og vi fikk 1200 den helga. Men da er det bare å sette inn da. Og hvis vi ser på løsningsforslaget, skal vi bare ta det. Nå har vi gjort den der. Da skal vi sette inn bare tallene. Da ser vi det der. Bare setter vi inn tallene. Uansett hvordan tall det er. For da har vi formlene, og så bare setter vi inn. Så for å få maks nytte den helgen der, så skal vi ha 80 liter bensin. 80 liter bensin. Og 10 pølsemenyer. Da er det bare pølsemenyer både til frokost og kveld, altså. Da er det bare å sette inn tallene. For M er sånn, det er 1200, og PY var prisen på pølsemenyer 40. Og så en tredjedel. Så er vi ferdig. Og hva er tolkningen av det der? Hva er tolkningen? Hvis vi skal tolke dette. En som har lyst til å rekke opp hånda og prøve å formulere litt på egen metode her. Hva er tolkningen? Hva betyr dette her? Ok, det her var y, hva det var? 10, og det her ble 80 når vi satt inn. 10 og 80, hva betyr det? 10 og 80, hva for noe? Hva 10 og 80? Hva det betyr? 10 og 80. Tolkning, hva betyr det i virkelige liv?
Det betyder att dersom vi önskar maximera nytten som gett vi den funktionen där och störst nytte den helga och bruka budgetet vårt på en sån måte att det ger max nytte, alltså att vi bruker budgetet vårt. Ska vi ta nej. Här är nytte sånt. Y sån. Och så har vi nyttefunktion. Vi vill ha max nytte gitt att vi är på den blåa. Det blir ju självklart här. Då ska vi bruka de 1200 kronorna och köpa 80 liter bensin och 10 pulser med nya, då får vi max nytte den helgen. Då är vi färdiga med övningen. Uppgave 9, övning 6.